fortsätter att sjunga om Jesus. Det bästa allt. Du kan liksom aldrig träffa fel när du sjunger om Jesus. Var med och sjung på det. Jag tror bara vi tar den på norsk idag. Jeg har sett harde hjerter smelte og ødelagte liv bli forvandlet. Håpets lys blir tent i øynene til et barn uten håp. I Jesu navn blir hat og bitterhet snudd til kjærlighet og tilgivelse. Kranglingen stilner. Jeg har hørt en mor hviske mykt hans navn ved sengen til et febersykt barn. Og jeg har sett den lille kroppen bli rolig og feberen forsvinne. Jeg satt ved dødsleiet til en frelst kvinne. Hennes kropp var full av smerte. Og de siste sekunder brukte hun alle sine evne krefter til å hviske det kjæreste navn av alle. Jesus. Jesus. Imperier har prøvd å ødelegge det. Filosofer har prøvd å nulle det ut. Tyranner har prøvd å vaske vekk hans ansikt med blodet til de som har bekjent navnet. Men navnet lever fremdeles. Så til slutt skal det komme en dag der alle stemmer som har lytt og alle stemmer av Adam sett skal stige opp i et mektig kor og proklamere navnet Jesus. For på den dag skal hvert kne bøye seg og hver tunge bekjenne at Jesus Kristus er Herre. Dessverre ikke sin Herre, men de skal bekjenne at Jesus er Herre. Så du ser, det var ikke bare en sjanse engelen tok den natta lang tid tilbake, da han sa til en jomfru, hans navn skal være Jesus. Jesus, Jesus, du vet,